Matteo de Alma. Etter en enstemmig beslutning utnevner jeg deg Avalors trollmann. Jeg er beæret over å tjene riket. Og jeg er beæret over å overrekke deg denne. Den tilhørte bestefaren din. Han ville ha vært så stolt over å se deg bære den. Åh. Vår nye kongelige trollmann, alle sammen! Det er sønnen min. Matteo? Hva gjør du her ute? Bare øve meg. Men det er på tide å gå inn og vise dem hva du kan. Jeg vet det, men hva om det jeg kan ikke er nok? Jeg mener, kongelige trollmenn skal liksom være gamle og kloke og ha langt skjegg og kjortler som passer. Bestefaren din var ung en gang, han også. Men han kunne så mye mer enn meg. Jeg har bare noen få formelbøker og kan bare halvparten av formlene. Du lærer fremdeles. Det gjør jeg også. Men det dreier seg ikke bare om hvor mange formler du kan. Du har rett. Jeg kan gjøre dette. Matteo, du trenger nok disse. Se Elena fra Avalor på Disney Junior. Og trykk på i-en her for flere videoer med Elena på Disney Junior Norges YouTube-kanal.